Dette det mest essensielle kjøkkenutstyret som jeg bruker. Jeg sier ikke at det noe du må bruke, men det dette jeg bruker. Jeg foretrekker egentlig funksjon fremfor design, så hvis det noe jeg ser som på en måte ikke nødvendigvis så fint, men som jeg vet jeg kan bruke, så lenge det funker, så har jeg lyst til å bruke det. En god brødkniv, den her fra Global. Jeg spiser ikke så mye brødskiver, men hvis jeg trenger en god kniv for å skjære gjennom en baguette, så bruker jeg den her utrolig skarp. Her noen av de knivene jeg bruker aller mest, og det også alle sammen fra Global. Global et utrolig bra merke. Jeg vet jeg sponset av det, men det her sier jeg helt sånn objektivt, så det de beste knivene jeg har. Jeg kjøpte en Bob Cramer kniv for litt over et år siden. Utrolig fin, koster jævlig mye, men den karbonstål, så den veldig tung, og den ganske tjukk, så det litt sånn vanskelig å drive med litt sånn der presisjonskutting. Så det faktisk ikke min go-to-kniv. Jeg synes denne her store grønnsakskniven fra Global den beste. Den sitter bare veldig godt i hånda når jeg kutter. Jeg vet det kokker som sier at hvis man bruker de her veldig lenge, så kan man få blemmer og sånt på pekefingeren. Det ofte for de som står flere timer på kjøkken og kutter, ikke sant? Men for meg som bare skal da kutte noen få grønnsaker, så den her helt perfekt. I tillegg til dette her hygieniske håndtaket som av metall. Og hele kniven jo et stykke metall. De her utrolig robuste. Jeg har ikke trengt å slipe det ennå. Fileteringskniven, mykt knivblad. Den bruker jeg da altså ikke bare til fisk, den bruker jeg også til fjerne bein, for eksempel på ribba, fjerne svor, fjerne skinn. Jeg liker det håndtaket veldig godt. Utrolig sånn ergonomisk og kult håndtak. Det må også gjøre at den sitter veldig bra i hånda, altså. Og så det kanskje den mest undervurderte kniven. Det paring-kniven. Den her bruker jeg også utrolig mye til å bare åpne pakker, poser, gjøre småkutt, kutte av noen greier til noen hvitløk, gjøre litt sånn skrelling. Den kniven her så lett tilgjengelig, og så den så lett, og så det liksom så lett å vaske, den så liten. Utrolig undervurdert. Slipestål, den her fra Global, med masse sånne syntetiske diamanter på, så den her ganske sånn, ikke lur å ta på, egentlig. Den sliper ikke knivene, den retter opp kniveggen på en måte. Så hvis den litt sånn, så på en måte retter den det ut, sånn at det blir liksom, kniveggen blir sånn da. Men det gjør ikke at knivbladet blir skarpere. Noen gode knivblokker så knivene oppoveres riktig og ikke blir fortere sløve. Det kan spesielt skje hvis de ligger i en skuff og gnisser mot hverandre. Ja, slipstein, eller våtstein heter det vel egentlig. Selv om du har dårlige kniver som litt sånn sløve, så kan du til og med få de til å bli dritskarpe med en våtstein. Så, og på et eller annet tidspunkt så kommer knivene dine til å bli sløve, og da må du ha en våtstein for å kunne slipe de, eller du kan ta de med til noen som kan slipe de for deg. Men jeg veldig fan av den der teach a man to fish and he'll eat for a lifetime type motto da. Så det liksom opp og ned sånn, yin yang, yin yang. Disse også fra Global, de kan jeg bruke til å kutte gjennom skroget på kyllingen. En stor, god og robust kjøkkenfjøl. Den også fra Global, nå virker det som alt jeg har her bare fra Global. Jeg har jo fått en del ting av dem, men jeg bruker det jo, ikke sant? Det hadde jo vært rart om jeg ikke viste frem de tingene jeg faktisk fikk sponsa, eller som jeg sponsa av, fordi da viser det jo at jeg ikke bruker det, men jeg bruker det faktisk. Du trenger ikke å ha Global så lenge det en stor kjøkkenfjøl. Helst en i tre, fordi mikroplast, det setter seg i mat. Det forsvinner ikke. Jeg bruker også plastfjøler da, men helst trefjøl. Den møkkete lille duken her også veldig praktisk hvis du skal skjære ting og ha under fjøla, så flytter den ikke på seg. Eller du kan bruke tørkepapir som du fukter, men da må du bruke tørkepapir da. Som sagt, jeg spiser ikke mye brød, men dama og ungen gjør det, så da det praktisk med fjøl med rist over, så det ikke havner smuler overalt på benken. Skal du ha en panne som funker til alt? Velg en stålpanne. Jeg har tidligere brukt karbonstål og var veldig fornøyd med det. Problemet med karbonstål at det tåler ikke syrlig mat. Da gjør det et eller annet med belegg og sånt som etser det vekk. I tillegg så veier karbonstålpanner utrolig mye. Den her kjempelett. Ser bra ut. Den der karbonstålpanna så skitten ut som det holdt. Det krever litt kunnskap å bruke en stålpanne, men så fort du vet hvordan man bruker den, du kommer ikke til å gå tilbake til noe annet. Jeg har også en Onyx-panne, men den bruker jeg aldri. Det en 50-50 blanding av nonstick og stålpanne, og den flasser allerede av nonstick-belegg, selv om de reklamerer for at den kan skrubbes med stålull og bruke metallredskaper i den. Denne panna her helt unødvendig for min del. Eneste jeg liker med den håndtaket. En liten sausekjele, eller til å smelte smør og den slags. En litt større kjele, den her bruker jeg til nudler. Bare koke noen få grønnsaker eller litt poteter. Du trenger ikke en svær kjele hvis du skal bare koke litt til deg selv, ikke sant? Kan du bruke en sånn liten en. En litt større kjele som jeg bruker til å koke pastasauser, eller til å koke selve pastaen. Jeg har en tefalkjele som jeg ikke bruker, fordi jeg brukte en stavmikser i bunnen for å blende en pastasaus, men raspet opp nonstick-belegget, og har egentlig ikke hatt behov for en nonstick-kjele i det hele tatt. En 5 liter kjele til pasta, og andre større ting som skal kokes. En 10 liters kraftkjele som jeg bruker til å koke pinnekjøtt, fårikål, og da selvfølgelig kraft om jeg gidder. Pass på at du har lokk til alle kjelene også forresten. Sist men ikke minst en Le Creuset støpejernsgryte. Jo mer skitten, desto bedre. Denne her bruker jeg da
til brasering som til for eksempel bœuf bourguignon. Jeg har tidligere vært sponset av Sea Soaps, og har fortsatt å bruke det for å vaske det meste på kjøkkenet, og da spesielt ovnen og stålpanna. Slikkepott, det kan jeg bruke til mye, spesielt til desserter. En litt tynn plastklype, for å ha litt mer sånn presisjonsklyping. En stålklype, den her bruker jeg da til koreansk barbecue, og den er litt bredere, kan ta litt større ting. En biff, lettere å snu med den. Hyssing bruker jeg som regel for å samle biffen, så den får en jevnere tykkelse. Ellers bruker jeg den til porchetta, og for å knytte sammen noen urter jeg har i en gryte. En fiskestekespade i stål, siden jeg ikke steker i hverken nonstick eller karbonstål lenger, så trenger jeg ikke være redd for å ødelegge belegget. En morter for å lage pesto, og komme godt med når jeg skal grovkverne masse sort pepper. Microplane bruker jeg til å rive ingefær, hvitløk spesielt. Jeg hater å kutte hvitløk. Det bruker jeg faktisk veldig mye. Når jeg lagde smashburgere tidligere, så pleide jeg bare å bruke en kjele og så bare trykke burgerne flate. Men det ble litt sånn krunglet etter hvert, så derfor skaffet jeg meg en sånn her smashburger-smasher. Eller for å slå folk. En pensel til å pensle bakst og annen mat med olje, smør eller hva søren en trenger å pensle mat med. En god smørkniv er en selvfølge for å vise smøret hvem som er sjefen. En skreller. Noen liker sånne satake-skrellere. Men jeg synes denne her gjør akkurat den jobben jeg trenger, så slipper jeg å ha masse forskjellige skrellere. En sil hvis du skal lage supper, sauser for å sile av ting. Et dørslag, det må alle ha. Eller du må ikke, du kan jo helle vannet av kjelen med lokket oppå. Jeg liker å bruke dørslag i hvert fall, og det kan brukes til andre ting, ikke sant? Skylle salater og sånne ting. Målebeger. En benkeskraper er noe jeg begynte å bruke veldig mye det siste. Utrolig praktisk til å skjære deig, skuffe opp ingredienser som må flyttes på, eller for å kaste avskjær. Så har den også en linjal, men den bruker jeg aldri. Metallspisepinner, disse bruker jeg hver gang jeg har dagens ramendose. Og det at de er metall, så de er mye mer sånn hygieniske enn sånne trepinner eller plastpinner og alt det der. Bruker det som rørepinne, bruker det. Det kan brukes til så veldig mye forskjellig. Jeg har et par sånne her i sekken, og jeg er bare sånn i tilfelle. Jeg skal spise nudler eller noe sånt nå. En mandolin har jeg faktisk aldri hatt bruk for nesten. Bortsett fra når jeg har laget ratatouille. Jeg kan også bruke den for å julienne grønnsaker, men siden det er så sjelden så liker jeg bare å gjøre det med kniven min i stedet. Så får jeg perfeksjonert knivferdigheten i samme slengen. Pastamaskin bruker jeg heller nesten aldri. Den er faktisk litt ødelagt, så det kan kanskje være derfor. Men jeg bruker det mest bare til å kjevle pasta den flat. Så velger jeg heller å skjære pastaen slik jeg vil med kniven eller benkeskraperen. Denne bærebare gasskomfyren, den bruker jeg jo i mange av videoene mine, og det er jo mest på grunn av det filmatiske, altså det er veldig stygt å filme sånn inn over komfyren her. Det blir så upersonlig, dårlig lys og sånt, det er derfor jeg bruker den her. Den her er veldig praktisk hvis du skal i hvert fall ha koreansk barbecue. Må du kjøpe med en sånn her, finner du på Amazon til sånn 200 kroner. Den her også koster bare sånn 200 kroner. Fyller opp med litt vann her, sånn at det blir litt lettere å rengjøre. Den her greia her er så enkel å bruke. Jeg tenker også på sånn i beredskapstilfeller, at det er greit å kunne ha en sånn her hvis strømmen går. En sånn her. 25 kroner koster den her, og den holder deg 2 timer. Så jeg bare kjøpte en hel haug med sånne her. Går strømmen, så er det liksom, ja, da får jeg bare dra frem den her, da. Det er jo null stress. Det er greit å bare vite hvordan man bruker den nå. Jeg setter den inn sånn, låser du den, og så bare skrur du på. Varmt med en gang. Kommer det en sånn koffert sånn her, og kan du ha den med deg overalt. Noen i metall, men nå i det siste så har jeg bestilt noen glassboller i stedet. Jeg bare liker ikke lyden av å drive og blande ting i metallboller. Ildfaste former. Hvor skal jeg begynne her da? Ha gjerne noen som er i metall, fordi det leder varme mye bedre. Ildfast form i glass, det varmer også opp på en litt annen måte. Så har jeg den her, som egentlig er til å bake kaker. Men jeg bruker det altså som en sånn der mise en place bak. Hvor jeg gjør klar alle ingrediensene jeg skal bruke til oppskriften, så har jeg alt sammen samlet på et sted, så blir det veldig ryddig. Bare sette alt sammen på, så er det et sånt brett du kan ta med deg ut da. Denne formen her, den er ganske viktig for meg. Den bruker jeg i hvert fall i jula for å lage ribbe. Her følger du med en rist i. Perfekt til kalkun, ribbe, andre store kjøttstykker eller noe sånt nå, eller grønnsaker som skal stekes, og det skal være litt sånn kraft i formen. Krydderglassene mine gjør matlaging mye mer effektiv. Det er lettere å se hvor mye som er igjen, og jeg holder det i alfabetisk rekkefølge for å lettere finne frem. Kanskje jeg er OCD, hvem vet. Resten av krydderne har jeg en bakk over skapet, så jeg lett kan fylle på hvis det er noe som blir tomt. En tusj og maskeringsteip kommer godt med når du skal organisere på kjøkkenet. I hvert fall siden det ikke gjør at ting er skrevet i stein. Du kan lett fjerne teipen og omorganisere, men det gjør det også lettere for kona å vite hvor ting skal og hva som er hva. Poseklyper brukes ofte, sammen med disse silikonlokkene som er lett å ta på tallerkener og skåler med matrester, uten å måtte bruke plastfolie.
Fermenterings- og syltekrukker, så jeg kan lage masse kimchi og sylte grønnsaker. Norge, Norge! Noen olje- eller sauseflasker, eller hva man kaller det. Disse er fra Oxo og funker veldig bra. Ziploc-poser, praktisk til oppbevaring hvis du skal ut på tur og sånne ting. Et annet kjøkkenutstyr jeg bruker hver gang jeg lager mat, så å si. En liten søppelbøtte som jeg bare fester på et skap. Når jeg driver og kutter, så kan jeg bare dytte den ned i den lille søppelbøtta. Jævlig praktisk. Jeg skulle ønske den bare var en rundning eller firkant i stedet. Jeg skjønner ikke. Hvorfor gjøre det til en sånn stygg sky? Bestilt gjennom tema da, så. Flere har spurt meg hvilket steketermometer jeg bruker i videoene, og det er dette Meter Plus-termometeret. Jeg er som sagt ikke så opptatt av design, men akkurat denne synes jeg er græsla fin og praktisk. Den har magneter og kan festes ved stekeovnen. Batterilokk er også festet med magneter. Til dypfritering i kjeler bruker jeg et Eti-termometer, som jeg fester til kjelen med en sånn metallklype, så den ikke ligger i bunnen av kjelen og viser feil temperatur. En mer hobbykokk med respekt for seg selv har en termapenn, er det flere som sier. Den leser temperaturen med en gang, og du er ikke en dårlig kokk om du bruker et steketermometer for å sjekke tempet på biffen. Det burde faktisk være en selvfølge. Denne dumplinglageren er faktisk veldig praktisk, ikke akkurat nødvendig, men den gjør bretteprosessen av 100 dumplings mye mer overkommelig. En kjøkkenvekt, det er essensielt om du holder på med baking. Du kan ikke ta det på gefilen, altså det er egentlig derfor jeg ikke er så veldig glad i baking. Da kan jeg liksom ikke eksperimentere like mye, da må jeg forholde meg til noen litt sånne regler. Ha gjerne noen batterier i nærheten, for du vet aldri når den plutselig går tom. Dette var et unødvendig kjøkkenutstyr som jeg tenkte jeg skulle teste, men så endte jeg på å bare bruke det i stedet. Du står og rører opp i en gryte eller stekepanne eller noe sånt, så har du ikke lyst til å legge den her fra deg på kjøkkenbenken. Så legger du den fra deg der sånn, da kan du sette den sånn. Grytehandsker. Disse bruker jeg mye. Mye bedre å bruke enn grytekluter. Her får du virkelig liksom, få litt mer kontroll rett og slett da. Kjøkkenhåndkle, selvfølgelig. Og med kjøkkenhåndkle, et kjøkkenforkle. Dette her fikk jeg faktisk av sultne gutter. Takk til dem. Så når du skal bruke et kjøkkenforkle da, så gjør du sånn. Så har du alltid kjøkkenhåndkle i kjøkkenforkle. Sånn at hvis det skulle være noe, kutte, å det blir møkkete. Ta ut noe varmt av ovnen. Ikke akkurat en tekstil, men sorte engangshansker bruker jeg mye av hygieniske årsaker. Og når jeg ikke vil ha spesielle lukter på hendene. Og ikke minst ser man jo selvfølgelig jævlig badass ut i de. Litt sånn hitman-vibe. Jeg fikk Opti-grillen sponset, men den brukes mye i hverdagen til å lage utrolig god toast. Ellers bruker vi den til å stekke pølser, quesadillas og burgere når vi er late og ikke gidder å følge med, og når det er mye å gjøre i hverdagen. Stavmikseren bruker jeg mye til å blende pastasauser, og for å kunne lage en rask majones blant annet, selv om jeg ikke gjør det så ofte egentlig, fordi hjemmelaget majones ikke holder like lenge i kjøleskapet. Du kan også modellere med andre ting som en visp for eksempel, men jeg bruker da heller en håndmikser når jeg faktisk skal bruke en elektrisk visp. Foodprosessor, denne bruker jeg egentlig mer som et rivjern til ost. Jeg hater å rive masse ost i tacoen. Jeg kan også bruke som en slags mandolin for å skive grønnsaker for eksempel. En blender til når jeg trenger å knuse is eller frossa bær, så jeg kan lage sorbet og gode smoothies. Dette er en Sage blender fra Hessen Blumenthal som har en 2-i-1 funksjon, hvor den også er en juicemaskin som funker overraskende bra og er enkel å rengjøre. Denne sous-vide vannsirkulatoren bruker jeg egentlig aldri. Jeg har egentlig ikke hatt noe særlig behov for hele sous-vide-konseptet generelt faktisk. Og med vannsirkulatoren så har jeg da også en vakuumeringsmaskin, som jeg da heller ikke bruker noe særlig. Jeg kunne ha brukt den mer til lagring av mat, men jeg har faktisk ikke noe særlig behov for den. Men jeg ser for meg at den er mer nødvendig enn sous-vide-maskinen. Jeg kommer faktisk ikke utenom å nevne airfryeren, det er en dual basket. Og her har du altså to kurver, så du kan steke ting på forskjellig temperatur samtidig, forskjellige tider. Det var jo en sak om meg i Aftenposten om at ja, hvorfor bruker han airfryer når han bruker så lang tid på å lage annen mat ellers, kunne han bare brukt ovnen. Det er sånn helt ærlig, jeg bruker airfryeren så å si hver dag, egentlig mer enn ovnen. Ovnen er mer til litt sånn der ting som skal stå litt lenger egentlig. Det her er utrolig praktisk i hverdagen. Både jeg og dama bruker den her veldig mye. Og med airfryeren så burde du ha en sånn her oljespray som det her. Du kan selvfølgelig også bare drysse det over eller pensle det på, men jeg synes den her fordeler oljen mye bedre da. Jeg tror du også kan bestille den her gjennom Cosori. Espressomaskinen min, den bruker jeg hver dag, så den må jeg ha. Jeg er veldig glad i espresso, men du kan også lage americano med den, du kan lage latter, du kan lage masse forskjellige andre typer kaffer. Denne er ganske rimelig, og du kan gjøre masse modifikasjoner på den. Hvis noen av komponentene blir ødelagt, så kan du bare bytte det ut, så denne kan jo egentlig holde livet ut, hvis du bare fortsetter å holde den litt like da. Og det er veldig enkelt å få tak i nye deler, de koster veldig lite, enkelt å bytte selv også. Du kan koke en gulrot på 3 minutter i mikrobølgeovnen. Og nei, en mikrobølgeovn er ikke kreftfremkallende eller et unødvendig kjøkkenutstyr, mener jeg. Det varmer opp maten på en helt annen måte enn andre apparater. Bare vit hvordan og hva som fungerer best. Denne selvrensende dypfrityrmaskinen fra Tefal. Det er fortsatt styr å dypfritere, men denne gjør det litt lettere. Og alle delene bortsett fra elektronikken kan legges i oppvaskmaskinen. Kjøkkenmaskinen, så jeg slipper å elte donutdeig i 20 minutter for hånd. Denne kjøttkvern av pølsemaskinen til KitchenAiden har jeg faktisk ikke fått brukt så mye. Kanskje hvis jeg hadde fått store mengder kjøtt billig, eller kjøtt fra jakt, men det har enda ikke skjedd da.
Den neste her ganske morsom. En instant pot. Den her bruker jeg for å koke ris. Du kan selvfølgelig kjøpe deg en Sojiroshi sushi rislager som koster mye mer. Men da den jo på en måte bare til ris. Den her til så veldig mye mer. Du får trykket alt sammen inn i en maskin, og det liker jeg veldig godt. Hvertfall når den klarer å gjøre mange av de forskjellige tingene. Det trykkoker, riskoker, for å lage yoghurt, sous vide faktisk, slow cook og masse forskjellig. Sånn her jeg veldig glad i. Kostet vel ikke så veldig mye heller, tror jeg. Fjuff! Det ble en del ting, ja. Det sikkert noe jeg klarte å overse. Jeg håper du likte lista, og som sagt, dette ting jeg bruker. Ikke ting jeg sier at nødvendige, men ting som jeg bruker til vanlig, da. Og da noen ting som jeg ikke bruker så mye som jeg hadde trodd. Har du innspill til en annen type kjøkkenutstyr som jeg ikke fikk med meg? La oss vite i kommentarfeltet. Ikke glem å abonner her på YouTube. Det kan hende at det kommer noen flere sånne type videoer som det her. You never know.